kniven. Sjefen tror på overtid, stikke ute. Men klokka blitt fem, så det kveld. Opp på toget hjem igjen. Når du sovner kan det drømme av seg selv. For livet kaller hjertet stopp. Og kan du høre Mrs. Thompson? Og tiden bare går og går. Men hva gjør du Mrs. Thompson? Kom igjen. Foreldremøte mandag og tirsdag foran TV. På onsdag gjør en yoga for seg selv. På torsdag kommer jentene, på fredag er det huset. Og talger lys og rødvin lørdag kveld. Quante atmosfere musicali diverse questa sera. La musica è